Nei, mor. Hei, hei. Ja, så. Varordføreren. Ja, en Stian. Ja, da. Ute og rusler. Ja. Ja. Jeg driver også og går litt rundt da, for jeg hørte at Ilø Turlag, de har en sånn nettside som heter rettikartet.no. Mm. Og der får du alle turstien da, som du ser her. Kan du gå i hytte og gevei? Ja. Ja. Men da går jeg etter deg. Jeg skal være ned til Røfoss. Ja, da skal vi jo. Ja. Da skal vi slå og følge. Det gjør vi. Ja, men da går vi så i lende. Ja, det jævlig kjekt altså, denne siden her. Her, over. Her er det der.